Hei sann! Da skal vi snakke litt om energi, som er kapittel 6 i naturfag. Og det er egentlig et ganske spennende kapittel, fordi det ligger så nære oss i forhold til hvilke valg vi tar av hensyn til f.eks. miljøet vårt, og hvilke energikilder vi bruker. Og så skal vi gå litt inn på f.eks. hva en brenselcelle gjør, hva varmepumper gjør, solceller osv. Så det er absolutt et viktig tema sånn i forhold til det livet vi lever på jorda i dag. Og derfor syns jeg i hvert fall at det er ganske greit å vite litt om det. Ikke bare for at du skal klare å få en god karakter på eksamen, men også i de valgene man tar i ditt eget dagligliv. Ok, energi. Hva er energi? Jo, energi er evnen til å utføre et arbeid og måles i joule. Hvor et joule er energimengden man trenger for å kunne utføre en kraft på 1 newton over 1 meter distanse. Det er en sånn setning som bare er spot on. Hvis du klarer å huske på den på eksamen, så har du liksom bare satt standarden med en gang på fremføringen din. Og da kommer du med en gang til å få oppmerksomheten til sensor. Så energi er evnen til å utføre et arbeid og måles i joule. Og hvor ett joule er mengden energi som kreves for å utføre en kraft på 1 newton over 1 meter distanse. Jeg ser dere at setningen er såpass lang at man må ha tunga rett i munnen for å klare å forklare den. I tillegg så har jo energi noen energilover. Akkurat som i fysikk så er det noen fysikklover som bare er som de er. Energiloven sier det at energi verken kan oppstå eller forsvinne. Den går bare over til en annen form. Og vi har to former for energi. Vi har en stillingsenergi og en kinetisk energi, eller også kalt bevegelsesenergi. Teit eksempel, men teite eksempler pleier å funke bra. Se for deg en katt som sitter i et tre. Når katten sitter i ro i et tre, så er det stillingsenergien som fungerer på katten. Men hvis katten plutselig skulle falle ned, så går energien over fra å være en stillingsenergi til å bli en bevegelsesenergi, fordi katten er i bevegelse og faller ned fra treet. Det er en fin måte, og en teit måte, i å også klare å forklare de to typer energiene vi har. I tillegg så kan vi overføre energi på to måter, enten ved varme eller ved å utføre et arbeid. Se for deg at en kald vinterdag så er du ute, og du er nødt til å varme opp hendene dine litt. Og du har ikke noe bål, du har ikke noe panelovn, ingenting du kan varme på. Da har du muligheten til å gni hendene dine sammen veldig hardt. Og da vil du fremprovosere en varmefølelse i håndflaten din. Da har du utført et arbeid. Du har overført energien fra arbeidet til å bli en varmeenergi. Altså en varmeenergi som kjennes i håndflaten din, og da blir hendene dine litt varmere. Ikke mye, men poenget er at du har gjort noe for å få den varmefølelsen. Et annet eksempel er hvis ikke du gidder å gni deg selv i hendene for å fremprovosere en varmefølelse. Når du kommer inn, så kan du gå til en panelovn. Så kan du legge hendene dine oppå panelovnen, og litt etter litt så vil du kjenne en varmefølelse i hendene. Da sier vi at energien har blitt overført fra det stedet der det er varmere, til det stedet der det er kaldere. Altså en måte å overføre energi på. I tillegg så har vi noe som heter energikilder. Hva er det? Jo, det er energirike stoffer som inneholder energi, der energien er lagret, og som vi mennesker direkte kan utnytte. For eksempel solkraft, altså solenergi, eller vannkraft, altså energi fra vannet. I tillegg så har vi noe som heter energibærere. De bærer på energien. Og det er stoffer som er veldig rike på energi, som frakter energien dit den skal brukes, f.eks. varmt vann eller elektrisitet. Og hydrogengass, som jeg kommer tilbake til litt senere, er et godt eksempel på en energibærer. Vi skal snakke litt om hvilke energibærere som kan være veldig aktuelle for fremtiden, og der er hydrogengass en absolutt god kandidat. Innenfor energikilder så har vi noe som heter globale energikilder. Det er fornybare energikilder og ikke-fornybare energikilder. Fornybare energikilder er energikilder som vi ikke går tom for. For eksempel energi fra sola, energi fra vind, energi fra vann. Det er ting vi ikke kommer til å gå tom for. Og i tillegg så har vi energikilder som ikke er fornybare.
Det dessverre de vi bruker mest av i dag, i form av fossilt brensel for eksempel, hvor CO2-utslippene våre relativt høye. Så ikke fornybare energikilder ting vi kommer til å gå tom for. Eksempler på det kan være olje, kull og gass. Grunnen til at vi bruker veldig mye av disse ikke-fornybare energikildene av to grunner. En, de billige. To, de lett tilgjengelige. Og vi mennesker sånn, ok, vi har gjort dette her i alle år, det lett tilgjengelig, vi sparer på pengene i økonomien som allerede kjør i samfunnet fra før, ikke så veldig i Norge, men ellers i verden. La oss fortsette med det. Problemet med det at det jo ikke så veldig snilt mot den jorda vi bor på. Så meningen å etter hvert ta i bruk mer fornybare energikilder, som igjen tar vare på det miljøet vi lever i, og det klima vi har rundt om i verden. For vi ser jo det at det blir bare røffere. Vi må mest sannsynlig forberede oss på snøløse vintre i Norge, som vi allerede visse steder kan se tendenser på. I tillegg så må vi være forberedt på mer tropiske stormer, og at havnivåene våre øker enda mer. Så alle argumentene taler jo egentlig mot at vi burde gå over til å bruke noe som fornybart, som ikke skader miljøet, og som vi kan dra nytte av. Når det kommer til dette med energi og det å på en måte dra nytte av energi, i Norge så bruker vi 99%, altså den energien som Norge har og fremstiller, kommer 99% ifra vannkraft. Det vi veldig stolte av, for det noe som fornybart, og vi går ikke tom for det. Og målet også å utnytte denne energien så effektivt som mulig, sånn at man får en høyest mulig virkningsgrad. Virkningsgrad, dere hører kanskje hver gang jeg sier virkningsgrad, så det noe du burde merke deg og huske. Fordi jo høyere virkningsgrad man har, jo mindre forurensningen. Så at vi hele tiden skal være på jakt etter å dra mest mulig nytte ut av noe vi benytter oss, til å for eksempel fremstille elektrisitet, burde være et felles mål, tenker jeg. For å spare mest mulig energi i Norge, så bygger vi godt isolerte hus, og vi bruker for eksempel varmepumper, som en veldig miljøvennlig ting å bruke, fordi vi bruker minimalt med elektrisitet. Og elektrisitet kostbart, og det noe som potensielt kan ta slutt etter hvert, hvis ikke vi tar litt vare på mengden elektrisitet vi bruker. Og så snakket vi litt om at solenergi en fornybar type energikilde. Og da finnes det noen måter man kan utnytte denne solenergien på, og det gjerne på to måter. Du har en passiv utnyttelse, som vil si at jeg bygger et hus som har veldig store vindusflater, eller deler av taket som gjennomsiktig. Da slipper jeg inn veldig mye sollys inn i huset mitt, som varmer huset opp naturlig. Jeg bruker ikke noe som helst i form av energi eller elektrisitet til å varme opp huset mitt. Det skjer av seg selv, for det skapes en slags drivhuseffekt inni huset mitt, ved at solenergi går igjennom glassplatene mine, altså energien fra sola blir inne i huset og varmer opp huset. I tillegg så har vi noe som heter aktiv utnyttelse av solenergi. Det som da bruker vi solenergi til å produsere en energibærer, for eksempel varmt vann eller elektrisitet. Solfangere et eksempel på det. De tar opp solenergi, og så bruker de det til å varme opp hus. Solfangere tar altså opp solenergi og bruker det til å varme opp hus. Og det en fin måte å bruke solenergien på. I tillegg så har vi en annen utnyttelse av solenergi, og fortsatt en aktiv utnyttelse, det solceller. Solceller gir oss elektrisitet, men bare når det lys. Når det dagslys ute, så solceller ok å bruke, ikke noe mer. Som sagt så gir solceller oss elektrisk energi, men ulempen med en solcelle at det bare har en virkningsgrad på 20%. Jeg skal slå opp et bilde som jeg har tegnet på forhånd. Her har vi solcellen. Tanken med solcellen bra, men virkningsgraden ikke noe bra. Så foreløpig så kan vi være stolte av at vi faktisk har kommet inn på tanken med å bruke noe som dette her.
men selve bruken av solceller fremdeles ikke effektiv nok. Solceller silisiumbasert og består av to plater, en N-plate og en P-plate. N-platen dopet ned med fosfor, og P-platen dopet ned med bor. Det som skjer i en solcelle da, at lys fra sola absorberes, og energien kan få elektroner til å slås løs og havne i den overliggende plata. Det er spesielt de elektronene som på forhånd har blitt brakt i de ledige elektronhullene ved boratomer, som har en tendens til å bli slått løs. Noen av elektronene kommer da til å havne, som jeg har tegnet på den pilen der, ved disse elektronene, her sånn, så kommer noen av disse elektronene til å havne i den overliggende plata. Når det skjer, så får vi dannet en spenningsbarriere. Den spenningsbarrieren går imellom her, hvor vi har en plussdel, og så har vi en minusdel. Elektronene har forferdelig lyst til å gå tilbake til den plassen de var på, for der er de stabile og rolige. Men når de havner i den overliggende plata, hvor det er en stor mengde med plussladning, så vil jo de tilbake igjen der hvor det er stabilt og fint. Problemet med det er at på grunn av spenningsbarrieren så går ikke det. Derfor er vi nødt til å ha en ytre strømkrets, som gjerne kan kobles til en lyspære, som får et lys til å lyse, en lyspære til å lyse, og samtidig så tillater jo vi at elektronene vandrer gjennom strømkretsen og havner tilbake til den plata de vil til. Solceller har en spenning på ca. 1 volt, og det gir ikke også veldig mye. Det man da kan gjøre for å generere en høyere spenning er å seriekoble disse solcellene til solpaneler, solcellepaneler. Da får man også hentet ut en høyere spenning. Da. Så det er jo en absolutt fin måte å utnytte solenergien på hvis vi produserer etter hvert solceller som er bedre å bruke, rett og slett. Som funker bedre, som har høyere virkningsgrad. Så det er liksom det forskere driver med nå, da. Og så kommer vi til varmepumper. Varmepumper blir stadig vanligere å bruke, fordi de kan være, først og fremst kan de være svært økonomisk, de kan ha en stor økonomisk gevinst, ved at vi bruker veldig mye mindre elektrisk strøm, og derfor så reduserer vi også behovet for fossilt brensel. Det er kjempefint. Varmepumpa henter energi fra omgivelsene sine utenfra, kald luft, og leverer energien inne, hvor temperaturen er høyere enn ute. Så energien hentes fra det kalde stedet og leveres til det varme stedet. Og i selve varmepumpa så er det spesielt en del som gjør at energien som kommer utenfra leveres i form av varme. Det er nemlig kompressoren. Jeg skal ta og vise dere et annet bilde. Det er den her, det er varmepumpen. Den består av 4 deler. Du har en fordampingsdel helt nede til venstre der, og så har du en pumpe eller en kompressor, og så har du en kondensator, og så har du en reduksjonsventil. Varmepumpen henter altså energien fra omgivelsene utendørs, og kan være veldig energisparende. Varmepumper er veldig miljøvennlig fordi man bruker lite elektrisitet, og på den måten så vil man etter hvert redusere behovet for fossilt brensel. Og selve prosessen i en varmepumpe starter i fordampingsdelen. Det er her varmepumpa henter energien sin, og i form av kald luft. Inni disse rørene her, så er det en væske som har et veldig lavt kokepunkt. Vi sier at den væsken her inne har et kokepunkt på 5 grader. Lufta som kommer utenifra må være varmere enn væsken som er inni rørene, for at den i det hele tatt skal begynne å koke. For det er vi helt avhengig av for at varmepumpa skal ha noen effekt. Så her ute så er det 10 grader, væsken inne i rørene har 5 grader. Det er at når energien utenifra, som har 10 grader i form av lav temperatur, kommer inn i rørene, så vil den væsken her inne begynne å koke. Og da vil den etter hvert fordampe til å bli en gassform. Den gassen fortsetter opp til pumpen. Og det her er det eneste stedet i selve varmepumpa hvor man bruker elektrisk energi. Det som skjer i kompressoren er at gassen som kommer har en temperatur på 20 grader. Når den gassen presses sammen i kompressoren, så vil også temperaturen øke.
Og da vil denne gassen, som har nå en veldig høy temperatur, det ser at rørene har gått over til å bli en rødfarge, det er fordi temperaturen er såpass høy nå, så går den videre gjennom isolasjonsveggen i huset, og så havner den i selve kondensatoren hvor varmen skal avgis. Det som skjer her da, er at gassen som kommer herfra har høyere temperatur enn inne. La oss si at inne så er det 15 grader, og den gassen her kommer med en temperatur på 70 grader. Da sier vi at energien har gått fra det stedet der det er varmere til det stedet der det er kaldere. Fordi gassen holder en temperatur på 70 grader, aka stedet der det er varmere, til det stedet som er kaldere, altså 15 grader inne i huset. Nå vil gassen kondensere til å bli en væske. Og når den gjør det, så avgir den varme i form av varm luft ut i rommet. Det er egentlig sånn en varmepumpe funker. Det er ganske genialt. Etter at varmen har blitt avgitt, så vil væsken fortsette nedover, og gradene vil sakte, men sikkert synke. Men når denne væsken havner i reduksjonsventilen, så vil fortsatt væsken ha en høyere temperatur enn den temperaturen som hentes utenifra. Sånn at uten den reduksjonsventilen der, så vil ikke den væsken nå på den blå siden begynt å koke. Det betyr at her trenger vi en reduksjonsventil som kan lette på trykket, og når vi letter på trykket, på samme måte som i kompressoren, så vil også temperaturen falle. Her så presser vi gassen sammen, temperaturen øker, i ventilen så letter vi på trykket, og temperaturen faller. Og så fortsetter hele denne prosessen hele tiden. Så fremt at temperaturen ute er varmere enn temperaturen som den væsken inneholder. Det er varmepumper. Det er en veldig miljøvennlig måte å varme opp et hus på, fordi vi bruker lite elektrisitet, og det er rett og slett miljøvennlig. Det er kjempefint å bruke det, og det har veldig mange fordeler, fordi som jeg sa, så bruker vi jo lite elektrisk energi. Skal vi se, jeg skal bare få opp et bilde til her, som vi skal straks bruke. Det er denne brenselcellen, nemlig, som vi straks skal snakke om. Skal vi se. Men først så skal vi snakke litt om biomasse. Biomasse er også en ting som man burde pugge litt på. Biomasse er alle typer trevirke fra skog og biologisk avfall fra husholdninger, i tillegg til avfall fra industrier og landbruket. Og biomasse er en fornybar energikilde. Og bioenergi er energi som utvinnes fra biomasse. Biomasse sier vi er CO2-nøytralt. Hvorfor det? Jo, fordi ved forbrenning av biomasse så blir det frigitt like mye karbondioksid som det blir bundet i fotosyntesen. Karbon går liksom i et naturlig kretsløp, og karbondioksid som blir frigitt i selvhandlingen hos dyr og planter, og i forbrenningen av biomasse, og karbondioksid blir også tatt opp i fotosyntesen. Jeg sier den setningen en gang til, litt saktere, sånn at dere får det med dere. Karbon går i et naturlig kretsløp på jorda. Karbondioksid blir frigitt i selvhandlingen hos dyr og planter, og i forbrenningen av biomasse og CO2, så blir det tatt opp i fotosyntesen. Når vi for eksempel brenner fossilt brensel, som olje, kull og gass, så tilfører vi atmosfæren vår mer karbon, i form av karbondioksid fra kilder som ligger utenfor det naturlige kretsløpet. Og resultatet av det er at vi øker CO2-utslippene. Og det er dumt. For da bidrar vi til en økt drivhuseffekt, som også over tid vil øke temperaturen på jorda. Vi mennesker er også en stor grunn til at temperaturen på jorda vår øker. Så vi må ha det her litt i bakhodet med at vi skal ta litt mer vare på jorda vår, i form av at vi må slutte å slippe ut så forferdelig store mengder av karbondioksid. For det er skadelig, rett og slett. Av biomasse så kan vi for eksempel lage biogass, som noen busser i Oslo bruker. Og den gassen her består av en blanding av metangass og karbondioksid, og dannes når organisk avfall brytes ned helt uten tilgang på oksygen. Og biogasset brukes veldig mye i landbruket og til transport av forskjellige kjøretøy, for eksempel traktorer og lastebiler og sånne ting.
Som jeg sa, så biogass en fornybar energikilde, og derfor et veldig godt alternativ. Og så kommer vi til det store. Energibærere for fremtiden. Her må du følge godt med. Forskere prøver hele tiden å utvikle bedre biler og busser som går nettopp på den energibæreren vi nevnte helt i starten, nemlig hydrogengass. Fordelen med hydrogengass er at den gir 3 ganger så høy energi som når vi bruker fossil brensel i en bil. Derfor burde jo lyslampene lyse opp i hodet vårt, gå litt opp og si oss at kanskje vi skal bruke hydrogengass i stedet for fossil brensel, nettopp fordi den gir oss en mye høyere virkningsgrad. Det kan være lurt. I tillegg så er jo hydrogengass veldig miljøvennlig, fordi avfallsproduktet i en brenselcelle, for eksempel i en bil, er jo vann, og ikke karbondioksid. Det er også veldig bra. Og så kommer det liksom det som er kanskje litt dumt med bruken av hydrogengass. En slags ulempe, kan du si på eksamen. Det er at hydrogengass stort sett er bundet i kjemiske forbindelser, som i for eksempel vann. Og fritt hydrogen finnes ikke. Det må fremstilles i en annen ressurskrevende type reaksjon, nemlig elektrolyse av vann. Det jeg tenkte jeg vi skulle gjøre da, er at vi kan skrive opp reaksjonslinjen for nettopp elektrolysen av vann. For da har du 2H2O. Der har vi vann. Og så tilfører vi det vannet elektrisk energi. Da skriver vi bare L. Det vi gjør da, at vi får en reaksjon mellom vannet og elektrisiteten. Og da får vi også dannet hydrogengass på den ene siden av, altså det ene kammeret. Og vi får dannet oksygengass. Og det er nettopp det en brenselcelle går på, en sånn PEM-celle, som vi skal vise nå veldig straks. Her sånn har du reaksjonslinjen på elektrolyse av vann. Det er ikke så dumt. Vi får produsert 2 gasser, og da bruker vi G for å vise at dette her er en gass. Og siden vann er en type væske, så skriver vi A, Q. Tenk på ordet aqua. Aqua er væske, eller vann. Så det her er reaksjonsligningen du kan skrive når du skal forklare hvordan en elektrolyse av vann fungerer for å kunne fremstille 2 gasser som skal brukes i denne brenselcellen som vi skal ta opp nå. Fordi i en brenselcelle så foregår det redoxreaksjoner. Redoxreaksjoner er elektronoverføringer mellom 2 gasser og ikke 2 metaller, som for eksempel i et galvanisk element. Samtidig så frigis det energi. Derfor så kaller vi en brenselcelle for en eksoterm reaksjon, fordi vi får dannet elektrisitet og vi får dannet energi. I motsetning til for eksempel elektrolyse, som er en endoterm reaksjon, fordi da bruker vi elektrisitet til å fremstille noe, for eksempel rene grunnstoffer. PEM-cella, altså PEM-cella, Proton Exchange Membrane Cell, tror jeg den heter på engelsk, er den vanligste brenselcella. Og den benytter hydrogengass og er miljøvennlig fordi avfallsproduktet er vann. Jeg skal smelle opp dette bildet av brenselcella, som er her. Og her ser dere hele dette her. I starten så kan dette virke litt grann overveldende, men absolutt ikke uoppnåelig. Så det som skjer da i en brenselcelle er at vi har 2 gasser. Nå har vi fått gjennom elektrolysen av vann, fått fremstilt hydrogengass, og vi har fått fremstilt oksygengass. Her nede så har jeg skrevet en liten forklaring, og den forklarer veldig godt hva en brenselcelle gjør. Den lager elektrisk energi fra redoxreaksjoner, hydrogengass og oksygengass, og ikke 2 metaller som for eksempel sink og kobber i et galvanisk element. Mye av energien som frigjøres i reaksjonen mellom hydrogengass og oksygengass, så energien frigjøres her sånn, i form av elektrisitet.
En av de store fordelene å benytte seg av denne reaksjonen til frigjøring av energi at produktet ikke forurensende vann. Som dere ser her nede, så produktet 2H2O, så to vannmolekyler. Nå må ikke dere tro at når du kjører en bil som går på hydrogen, så strømmer det vann ut av det eksosrøret med vanndamp som kommer ut. Ulempen, som jeg sa, at fritt hydrogengass ikke finnes, som må fremstilles gjennom en annen energikrevende reaksjon, også elektrolyse av vann. Ok. For å kunne forstå dette her på aller best mulig måte, så må du gjøre noe. På eksamen så må du kunne dele reaksjoner, men det forklarer også veldig godt hva som skjer i de forskjellige delene av en brenselcelle. Og for øvrig, i et galvanisk element, så må du ha delreaksjonen på sinksiden, så må du ha delreaksjoner på kobbersiden, og så må du ha en totalreaksjon. Jeg ser her at jeg ikke har skrevet opp en totalreaksjon på hele den brenselcella. Det synes jeg var sløvt, men jeg skriver den opp etterpå, når vi har forklart det som skjer. Ok, vi starter på hydrogengass-siden. Her sånn. Først og fremst så består en brenselcelle av tre kamre. Vi har et kammer hvor hydrogengassen tilføres. I tillegg så har vi en protonledende membran mellom de to kamrene. Og på den andre siden så har vi et kammer hvor oksygengassen skal tilføres. Selve prosessen starter med at hydrogengass slippes inn i kammeret, og her vil det spaltes til fire H+-ioner, altså fire hydrogenioner som positivt ladd. Dere ser plusstegnet her. Og i tillegg så blir det spaltet fire negativt ladde elektroner. Vi har jo også koblet en ytre strømkrets til denne brenselcella, hvor vi nå har koblet til en lyspære. Dere kan heller se for dere at det for eksempel to hjul her sånn, og en vei under, og et eksosrør her, så kan du tenke at dette en bil. Det som skjer da, at disse elektronene nå, de kommer til å ta fatt på en ytre vandring i denne strømkretsen, og her vil altså hydrogengassen oksideres ved anoden. Anoden oksiderer, katoden reduserer. Så det vil si at disse elektronene, de fire elektronene som tar fatt på den ytre vandringen, kjøres igjennom denne lyspæra, som vi får den til å lyse, og så etter hvert så vil de møte på to helt frie oksygenatomer her inne. Hydrogenionene vil føres igjennom den protonledende membranen og binde seg til hvert av de to oksygenatomene. Da skriver vi en reaksjonsligning på anodesiden. 2H2 hydrogengass spaltes til fire elektroner og fire hydrogenioner. Det det som skjer på anodesiden. Og så går vi videre til andre siden, altså katodesiden, der hvor oksygengassen skal tilføres. Her sånn så skjer det tre. Du må skrive, jeg vil anbefale deg å skrive tre delreaksjoner for å kunne forklare best hva som skjer gjennom hele prosessen fra oksygengassen tilføres til du får avfallsproduktet ditt, som vann. Først så tilføres oksygengass inn i kammeret, og når den oksygengassen møter på den protonledende membranen, altså som har et platinabelegg rundt seg, så vil oksygengassen spaltes til to frie oksygenatomer. De står der. Det den første reaksjonsligningen der. Oksygengass i møte med platina spaltes til to frie oksygenatomer. Ok, nå skal vi begynne å tenke litt fram på disse fire elektronene som på vei over her. Når denne her spaltingen av de to frioksygenatomene har skjedd, så vil totalt fire elektroner fordeles på to oksygenatomer. Et oksygenatom kan ikke ta opp fire elektroner totalt, det må fordeles på to. Derfor så tar dette oksygenatomet til seg to elektroner, og dette tar til seg to elektroner. Totalt fire elektroner som ble spaltet når hydrogengassen ble tilført på anodesiden. Ok, og da skriver du to oksygenatomer tar til seg fire negativt ladde elektroner og danner to oksidioner som negativt ladd, det ser jeg, to minus. Ok, det som skjer nå da, at disse to oksidionene må jo ta til seg noe mer for at vi skal kunne få dannet vann. Jo, de må ta til seg hydrogen. For vi sa, husker dere sa at i utgangspunktet så hydrogen bundet i kjemiske forbindelser, nettopp vann. Så vi må få hydrogenionene over på denne siden her, og de må også binde seg til oksidionene for å kunne danne vann. Ionene ledes altså gjennom denne membranen,
Og på samme måte som elektronene, så fordeles de fire ionene der, hydrogenionene, på to oksidioner. Negativ ladning tiltrekker seg plussladning. Husk alltid på det. Negativ og pluss tiltrekkes. Pluss og pluss, det går ikke, det vil frastøtes. Men negativ og pluss vil tiltrekkes hverandre. Så, på samme måte som elektronene, så fordeles det to positivt ladde hydrogenioner på det ene oksidionet, og to hydrogenioner på det andre oksidionet. Når disse to her bindes sammen, så får vi avfallsproduktet vårt, som er vann. Reaksjonsligningene her er veldig godt forklart under her, så den kan dere bare bruke for alt det er verdt. Men for at du skal klare å få en sekser på denne eksamen, så må du ha en total reaksjon. Så da skriver vi at vi har 2H2. Dette er hydrogengassen pluss den andre gassen, eller den andre reaktanten, oksygengassen. Reaksjonsbil, det betyr at disse to her reagerer med hverandre og danner 2H2O, vann, men vi får også dannet noe annet. Vi sa at dette var en eksoterm reaksjon, og det betyr at vi også får dannet elektrisitet. Dette er en gass, så da må vi skrive G for gass. Her må vi også skrive G for gass, for det er to gasser som reagerer sammen, som gir produktet vann og ison. Dette er sånne stygge regndråper. Det ser mer ut som øredobber. Pluss, jeg tegner bare en enkel lyspære. Fordi vi får dannet strøm som kan for eksempel drive en bil fremover. Der har du hele forklaringen på hva som skjer i en brenselscelle. To gasser gjennom redoksreaksjoner reagerer med hverandre, og vi får dannet avfallsproduktet vann, i tillegg til at vi får dannet elektrisitet som vi kan dra nytte av. Det var brenselscella. Den er ganske omfattende, men absolutt oppnåelig hvis man bryter det ned på den måten der. Siste på planen min er at du kan liksom konkludere litt av presentasjonen din, så tenker du bare, ja, nå er jeg ferdig med brenselscella, og takk for meg. Konkluder. Gjør det ryddig, ha struktur i oppgaven din, i fremføringen din, og da vil det på en måte virke mye mer profesjonelt og voksent og modent, og det er noe sensorer alltid liker. Konkluder med at det globale energiforbruket i verden øker. Hovedsakelig, så som jeg sa, benytter vi oss av ikke-fornybare energikilder som fossilt brensel, gass, kull og olje, fordi det er lett tilgjengelig og det er billig. Vi har en stadig økning av global oppvarming på grunn av karbondioksidutslippene våre. Så målet, for alle, som jeg synes i hvert fall at det burde være et felles mål, er at vi skal øke bruken av fornybare energikilder og miljøvennlige energikilder. I tillegg til at vi må ha en mer effektiv bruk av energikilder og energibærere, sånn at vi hele tiden skal være på jakt etter høyest mulig virkningsgrad. For det minsker jo også mengden forurensning, som vi sa. Helt til slutt kan du avslutte på at Norge ligger på toppen av energiforbruk. Vi nordmenn sløser vanvittig mye med energi, fordi av og til så drar vi hjemmefra, og så glemmer vi å slå lyset overalt. Når vi kommer hjem midt på kvelden, og vi er i vinterhalvåret, og det er mørkt ute, så er vi jo kjempeglade for at det er lys hjemme. Men da må du huske på at det lyset har stått på i 8 timer. Da har du brukt vanvittig mye strøm som du kunne spart, og det svir litt i lommeboka hvis du skal drive og glemme hele tiden. 99% av strømmen i Norge produseres gjennom vannkraft. Tipp topp. Vi har en topografi og en nærhet til vannet som tillater oss å bruke vannkraft. I Norge så har vi mye berger og daler som gir oss automatisk mange fossefall. Disse fossefallene kan vi bruke. Vi må også forberede oss på å ta i bruk mer vindkraft etter hvert.
Visse steder i Norge så blåser det relativt godt. Hvis du har vært på tur, for eksempel over Hardangervidda eller lenger nord, så en, ta med deg skalljakke, for det kommer til å blåse ganske mye. To, det blåser mye, og det kan vi jo nytte av, fordi vind er jo en fornybar energikilde. Problemet med det er at det har skapt mye debatt, fordi noen mener at det potensielt skader dyrelivet. Jeg er helt enig om at installasjonen av disse store vindmøllene ser relativt, det ser ikke så veldig bra ut, de er ikke så pene å se på, men til gjengjeld så får vi jo mye energi og elektrisitet for dette, for det blåser jo nesten konstant opp i nord. Så ja, konklusjonen er at vi nordmenn er ikke flinke nok til å slå av lysene våre, og vi må absolutt bli flinkere til det. Det var det jeg hadde. Jeg har ikke så veldig mye mer å si. Det har jo tatt ca. 35 minutter, og det viser jo at det er et stort tema. Mitt tips er også å strukturere dette her best mulig. Lag deg en disposisjonsark som du pugger og pugger og pugger. Lær deg reaksjonsligningene i brenselcella. Lær deg de fire delene en varmepumpe består av, og hva som skjer i de fire delene. I tillegg så må du kunne solceller. Takk for meg.